Dette er en introvideo til fordypningsoppgaven, alt du trenger å vite før du setter i gang. Du har sikkert noen eldre søsken eller noen du kjenner som har sittet og svettet over denne oppgaven, og nå er det din tur, men ta det med ro og pust i magen. Dette får du til. I denne videoen skal vi forklare deg alt du trenger å vite for å komme godt i gang med fordypningsoppgaven din. Det første spørsmålet er, hva kan du skrive om? Og det er nesten ingen begrensninger for hva du kan skrive om. Så lenge du har en norskfaglig problemstilling som du skal undersøke ved hjelp av primær- og sekundærkilder. Her er noen eksempler på temaer du kan velge. Men det er bare fantasien som setter grensene. På de neste sidene så kommer det noen konkrete eksempler. Stopp gjerne videoen for å lese gjennom dette i ditt eget tempo. Her er et eksempel på en tematisk oppgave og problemstilling innenfor skjønnlitteratur. Da tar man utgangspunkt i disse to bøkene, og så undersøker man da hvordan spiseforstyrrelsene konkret skildres. Nytt eksempel, denne gangen retorisk analyse. Da kan du for eksempel sammenligne retorikken i valgkampdebatter før og nå, for eksempel Willoch og Brundtland med Solberg og Stoltenberg, eller finne noen andre talere du har lyst til å undersøke. Så har vi et eksempel om moderne lyrikk. Hvis du er glad i musikk, så kan du lage en oppgave om musikk, eller noe annet innenfor musikk enn dette. Her er en eksempeloppgave som tar for seg språk. Her er en oppgave om sakprosa. Hvis du velger denne oppgaven, kan du finne aktuelle artikler og leserinnlegg og undersøke virkelighetsfremstilling og polarisering i politikken. Og det som er spennende med denne er at du kan være helt dagsaktuell når du bruker det som er skrevet i den tiden du sitter og skriver oppgaven. Det aller viktigste når du skal velge hva du skal skrive om, er at du velger noe du selv er interessert i. Du skal jobbe i mange uker med denne oppgaven, og derfor er det viktig at du har et eierforhold til det du skal forske på. Og ikke velg et tema bare fordi du tror at norsklæreren kommer til å like det. Da blir det tungt, og det blir kjedelig. Dette er ditt verk, og når du syns temaet blir spennende, så blir det veldig mye lettere å jobbe med. Husk at det er du som blir eksperten på det du skriver om. Så når du er ferdig, så kan du mest sannsynlig mye mer enn både læreren din og de andre i klassen. Så hva er egentlig en problemstilling? En problemstilling er et spørsmål eller en påstand som du finner ut av gjennom forskningsarbeidet ditt. Og en god problemstilling må være tydelig på hva du ser etter. Den formes som regel som et spørsmål, men den kan også formuleres som en påstand. Derfor skal du bruke oppgaven din til å besvare spørsmålet, eventuelt bekrefte eller forkaste påstanden. Et konkret eksempel. Ta for eksempel at du har lyst til å skrive om helter, så temaet ditt er helter. Og da kan problemstillingen være hvordan fremstilles helten i westernlitteratur sammenlignet med helten i krimlitteratur. Da har du en helt konkret ting å se etter. Det som er viktig, er at problemstilling henger sammen med temaet ditt. Så det må være knyttet til temaet du har valgt. Og så er det viktig at du stiller deg selv spørsmålet om problemstillingen din er gjennomførbar. Er dette egentlig noe du kan finne ut av? Er det mulig? Og så må du avgrense problemstillingen din slik at du når målet med undersøkelsen din innen den tiden du har til rådighet. Her er det også viktig å be om hjelp fra lærer hvis du er usikker på hvordan du gjør det i praksis. Her er noen eksempler på problemstillinger. Stopp gjerne videoen her for å lese gjennom. Så noen ting du bør tenke på. Problemstillingen bør være formulert som et åpent spørsmål eller en påstand. På den måten så unngår du en problemstilling som egentlig er et ja-nei-spørsmål, for da kan det begrense det du har å skrive om, rett og slett. Problemstillingen din må være analytisk, det vil si at du faktisk undersøker noe. Og så må problemstillingen din gi deg muligheten til å drøfte. Temaet ditt kan være tverrfaglig, men hovedvekten må være på det norskfaglige. Men hva vil det si at en problemstilling er norskfaglig? Det er det ofte mange som spør om. Her er forskjellen på norskfaglig og samfunnsfaglig problemstilling et eksempel. Den åpenbare forskjellen er at svaret finnes i primærkilden, i dette tilfellet gutten i den stripete pysjamasen. Her er det ordet skildres som er nøkkelordet. For da handler det om hvordan noe er skrevet, og da blir det en norskfaglig oppgave.
Hvis problemstillingen dreier seg om noe som foregår i samfunnet, som eksempelet til høyre, så er oppgaven samfunnsfaglig og må dreie seg inn på norskfaget igjen. Så oppsummert, i den norskfaglige utgaven av denne problemstillingen, så finner du svaret i primærlitteraturen. Og så husk det, at det er ingen skam å snu, men du må bytte i god tid. Og en god besvarelse krever tid til å modnes, så hvis du bruker for lang tid på å bestemme deg, så vil du få problemer med å komme i dybden på det du skal undersøke. Har du lest 50 sider og ikke fått noe ut av teksten, finn noe annet. Livet er for kort. Og det finnes helt sikkert mange bøker om temaet du er interessert i, så det gjelder å finne de rette bøkene. Derfor er det viktig at du bruker biblioteket og de som jobber der, de har lang erfaring, og de har tid til å hjelpe deg med å finne de bøkene som du både interesserer deg for, og som kan hjelpe deg med problemstillingen din. Og så er det spørsmålet om du skal ha skriftlig eller muntlig. Og rammene og krav til fordypningsoppgaven, det kan variere fra år til år og klasse til klasse, men dette vil du få grundig informasjon om av læreren din. Her er noen generelle krav. Stopp videoen og les igjennom. I den neste videoen så skal vi snakke om organisering av oppgaven og analyse. Hvordan man blir kjent med primærlitteraturen, hvordan man eventuelt kan bruke en disposisjon hvis man ønsker å bruke det. Og så skal vi snakke om hva analyse er. Vi skal også snakke litt om sekundærlitteratur. Lykke til med oppstarten!